avdeling i Ranheim. Her på Grilstad Ranheim produserer vi alt av Grilstad-varer av spekkemat som står Grilstad på. Blant annet jubelsalami, trønnefår, pepret jubelsalami, gulsalami, pepperoni, chorizo. Ja, vi har masse sorter her nede på Ranheim. Vi tar inn lærlinger hvert år, for vi mener at vi kan bygge dem opp selv og bruke dem videre etterpå. Mine arbeidsoppgaver er ganske variert. Det er å hjelpe til der det trengs. Jeg liker helheten på en måte. Alt funker så bra. Du har gode arbeidskollegaer. Du har gode arbeidsoppgaver. Det blir liksom aldri alt for kjedelig. Og det å hjelpe med noe fysisk i stedet for å sitte på skolebenken timesvis, det er ganske godt. Som lærling så får man jo være med og produsere og skape nye smaker. Man kan være med på, ja, som produktutviklergruppe, og det er mye spennende med å være en lærling da. Jeg synes folk skal bli pølsemaker, fordi det er så mye variert. Du kan gjøre så mye forskjellig, du kan lage nye produkter, du kan møte masse folk som er i matbransjen. Det er et litt spesielt fag, så du får en morsom tittel med på kjøpet. Jeg har fått muligheten til å være med på et utenlandsprogram som heter Erasmus Plus. Der jeg skal reise til Belgia i 3 måneder for å studere pølser. Det høres litt rart ut, men studering nedi der skal bli litt av et eventyr. Ja, jeg sitter her da, hjelper med litt oppgaver. Som lærling må jeg også gjennom en teoretisk del. Kan være også like spennende som den praktiske delen. Jeg skal få utveksling til Belgia, som ligger litt sør i Europa. Og jobbe hos en lokal slakter der, som skal hjelpe meg med å forstå litt av språket, som sagt kulturen, og hjelpe meg å bli en bedre pølsemaker. Da. Så å få betalt opphold og mat og alt sånt her, det ser jeg virkelig frem til.